Hej alle sammen! Dette enda en del av selskapet Autodox videoinstruksjon om hvordan skifte bildeler. Begynn med dine egne bilreparasjoner. Ikke gå glipp av våre nye, interessante videoer. Bare husk å klikke på abonner-knappen og bjelle-ikonet. Vi legger ut nye videoer hver uke. For mer informasjon, sjekk beskrivelsen under videoen. Se beskrivelsen nedenfor for lenker til nettbutikken vår, hvor du kan kjøpe reservedelene. Ble du interessert i produktet? Du finner alle linker i beskrivelsen. Hjelp oss å bli bedre.
Legg igjen en kommentar. Takk for at du så gjennom instruksjonen vår. Hvis du likte denne, trykk på like-knappen og del med vennene dine. Ha en fin dag! Følg oss på sosiale medier. Vi på Instagram, Facebook og Twitter. Alle linkene i beskrivelsen.